I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi lager et enkelt diagram. Og da må vi opp i bunnen, trykke på sett inn, og så må vi trykke på diagram. Og her får du se at det er mange forskjellige diagrammer du kan ta i bruk. Men det vi skal bruke i denne videoen her, det er et enkelt linjediagram. Og da trykker jeg OK. Der har du diagrammet, og her har du dataen. Så hvis jeg viser deg litt nå, her har du serie 1, 2 og 3. Serie 1, det er denne oransje fargen. Den har du her. Serie 2, det er denne gul fargen. Den har du her. Og serie 3 er den dype røde fargen her. Eller brun fargen, alt ettersom. Og så har du kategori 1, 2, 3 og 4. Finner du her. Så det vi skal gjøre nå, nå skal vi oppdatere dette her med årstall. Og så skal vi oppdatere dette her med forskjellige avdelinger, og så skal vi late som dette et diagram for inntekt. Så da begynner jeg med å oppdatere kategori 1, og her skriver jeg 2011. Her skriver jeg 2012, 2013 og 2014. Og da kan du se diagrammet at det er blitt oppdatert. Så skal jeg gå inn her og skrive avdeling 1, avdeling 2 og avdeling 3. Sånn. Og her har du dataen. Den skal vi nå oppdatere, og så skal vi late som dette her er i millioner. Og da begynte avdeling 1 i 2011 med 1,2 millioner inn. Og i 2012 så gikk det opp til 1,4, og så gikk det opp til 1,9, og så har det hatt en all time high med 2,2 millioner inn i 2014. Avdeling 2 begynte veldig høyt, med 5. Og så har det gått nedover siden den gang. Og så har det gått litt opp i 2014, heldigvis. Avdeling 3 har vært ganske stabil hele veien. Lite forandring. Og som du ser nå, da har vi oppdatert dette diagrammet. Så hvis jeg lukker denne her nå, så kan du se, og så kan jeg trykke på dette her for å oppdatere denne teksten, inntektsgraf, for eksempel. Sånn ser det. Og dette viser i hele millioner. Og som med alle smartarter, så kan du tilpasse størrelsen. Du kan definere hvordan denne her skal oppføre seg i forhold til tekst. Jeg velger øverst og nederst, sånn som det. I tillegg så kan du gjøre litt andre ting. Og nå skal vi se litt på de. Dette er diagramelementer. Her kan du legge til, fjerne eller endre diagramelementer. For eksempel tittel, forklaring, støttelinjer og dataetiketter. Og hva er egentlig det? La oss trykke på den. Her får du muligheten til å fjerne elementer og legge til elementer. Akse er dette. Aksetittel er den, hvis du har lyst til å forklare hva dette er for noe. Og det kan jeg gjøre. Inntekt i millioner. Sånn ser det. Ok, da trykker jeg på grafen og går til pluss igjen. Dataetiketter, det er dette. Datatabell er dette. Og du ser at du får en pil ut noen ganger. Det denne gjør er at du kan tilpasse den. Ok, jeg fjerner den. Feilfelt, rutenett, forklaring, det er greit. Og ser du, nå blir forklaringen på høyre siden. Hvis jeg vil stå og flytte den, så trykker jeg her. Så kan jeg trykke topp. Jeg kan trykke på venstre siden. Og jeg kan trykke at den skal være neder, sånn som var opprinnelig. Trendlinje. Ser du den? Da får du gjennomsnitt hvordan den trenden er gått. Og den kan du igjen plassere på litt forskjellige måter. Trendlinje for linje 2. Sånn ser det. Ok, jeg fjerner den. Og differansefelt. Så det lar deg legge til å fjerne diagramelementer. Denne, som er en type malepensel, lar det tilpasse stil. Ok? Så her kan du velge mange forskjellige stiler. Og det er det samme som du har her oppe. Og så har du den siste,
det lar deg da jobbe litt med diagramfiltre. Ok, så her har du litt av disse tingene her, så du kan se på de sånn som det. Og hvis jeg trykker da, på det som heter velg data, helt i bunnen, så får vi opp denne her igjen, hvis du har lyst til å jobbe med hvordan dataen ser ut. Da trykker jeg X her, og så skal vi gå opp i diagramverktøy og se på utforming. Hurtig oppsett, la det tilpasse igjen. Legg til diagramelementer. Muligheten til å endre farge. Muligheten til å endre diagramstiler. Og så har du muligheten til å redigere data. Det er den igjen. Og så har du muligheten til å endre diagramtype hvis du har lyst til det. Så kan vi bevege oss videre til format. Og her kan du jobbe litt med de forskjellige tingene. For eksempel, jeg kan legge til en WordArt-stil. Jeg kunne trykket på denne her og sett om vi kunne brukt noen av disse andre typene. For eksempel den. Jeg kunne tilpasset enda mer. Jeg kunne gjort den streken tjukkere. Sånn som det. Jeg kunne forandret fargen hvis jeg hadde lyst til det. Skal vi se, figuromriss. Der. Og så kan jeg i tillegg legge til forskjellige figureffekter, sånn som dette. Ok, men dette ser ikke spesielt pent ut. Så jeg trykker Ctrl-Z et par ganger for å gå tilbake til der vi var i begynnelsen. Og det var rundt dette her. Og det er slutten på denne videoen her. I neste video da skal vi se på hvordan vi kan lage et litt mer avansert diagram. Vi ses der.